I Norge så har vi rett over 100 omkomne hvert år i trafikken. Hva tenker du er et tall vi kunne ha levd med? 30 kanskje? Send inn 30. Sånn ser 30 menneskeliv ut. Det er familie og venner. Det er mennesker som betyr noe for noen, uansett. Hvilket tall mener du vi kan leve med nå? Null.